Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Søndag møter laget på 12. plass på tabellen, serielederen på Old Trafford. Faktisk kan det ene laget ligge helt ned på 16. plass på tabellen når kampen sparkes i gang, avhengig av resultatene i lørdagens kamper. Men det en kamp der tabellsituasjonen sjelden har noe å si, så det i oppgjørene mellom Liverpool og Manchester United. Det tid for et av sesongens høydepunkter. Arve Vassbotten heter jeg, og i denne episoden av The Cophead-podcasten har vi vært på besøk i Fiendens Hule, eller bedre kjent som Manchester Uniteds supporterklubb, for å høre deres tanker om kampen. Og så skal vi selvsagt også snakke med Torbjørn Flatin om det som venter til helgen. Man sier ofte i forbindelse med kamper som denne at man vil være fornøyd med uavgjort på forhånd. Har du det slik nå også, Torbjørn? Nei, jeg har ikke det denne gangen altså. Det blir, du har et veldig viktig poeng der. Og det tror jeg, det sitter jeg med en følelse av at det er vesentlig at nå har vi etter alle solemerker et bedre lag. Innstillingen må være da å gå til Old Trafford og gjøre alt for å ta de tre poengene. Men du er også inne på at dette her en kamp hvor det er mye, mye som kastes ut av vinduet når det gjelder statistikk og analyser og så videre. Så det er det som gjør deg usikker, fordi normalt så skal Liverpool være ganske store favoritter i den kampen her, og de er dem også, hvis du ser litt rundt på booking og odds og sånne ting, for eksempel. Men det er nesten vanskelig å snakke om det, men dette her en kamp hvor du føler at innstillingen må være at Liverpool skal gå ut og styre og ta tre poenger her. Og det tror jeg kanskje kommer til å prege kampen etter hvert også, men det kommer vi tilbake til. Men det blir litt annerledes, for det som du sier, du går til kampen med og prøver å vinne sikkert tidligere også, men bak i huet så ligger det der at vi tar med vårt uavgjort hvis vi får det. Så det blir det føles annerledes. Hva det som gjør at disse oppgjørene stort sett aldri walkover, uansett om det Liverpool eller Manchester United som i sine gode perioder da? Det har noe med atmosfæren å gjøre, tror jeg, først og fremst. Det er et intenst rivalisering. Jeg liker ikke å bruke ordet hat, men i en fotballsammenheng så nærmer vi oss det. Jeg er ikke redd atmosfæren på Old Trafford i og for seg, altså lydnivået og stemningen og sånn, men det blir en atmosfære, ikke sant, hvor hver eneste dommeravgjørelse som går mot hjemmelaget skaper stor reaksjon. Hver eneste takling som litt over det normalt akseptable fra hjemmelaget som blir satt inn skaper stor reaksjon. Det påvirker spillerne definitivt, det på hjemmelaget, som gjør at du får ofte en litt oppstykket kamp, en annerledes kamp. Det en kamp som lever sitt såkalte egne liv, som gjør at du da opplever en kamp du ikke hadde forventet på forhånd. Og derfor så blir det også en kamp som det ofte veldig vanskelig å spå på forhånd. Som sagt, innledningsvis så har jeg vært en tur på besøk hos Manchester Uniteds supporterklubb også, og snakket med ansvarlig redaktør Dag Langerød. Her det han hadde å si før kampen. Uavhengig av hvor på tabellen Manchester United eller Liverpool ligger, dette et oppgjør som stort sett blir tøft. På de 9 første kampene med Klopp står han med 2 seire, 5 uavgjort og 2 tap mot Manchester United, og bare 8 mål totalt er skåret. Og faktisk aldri har trioen på topp skåret på Old Trafford, bare for å gi deg litt sånn optimisme på starten her, men hva tenker du om helgens kamp, du? Ja, altså, det der vel det eneste nesten som United håp, fordi Uniteds situasjon vel verre enn den har vært under Ole Gunnar Solskjær, samtidig som dere har fått en svært irriterende evne til å avgjøre kamper som også jevne når det sliter, men det jo akkurat sånn som vi hadde det selv i gamle dager med Sir Alex, og det jo en styrke, og dessverre så det ofte sånn som gir dere ligagull. Så får vi se, håpe at det ting som skjer der, men nei, det tøffe tider å være United-fan, og selv om det en kamp som kanskje kan være vendepunktet, altså hvis du snur det fra United-side,
ingenting ville vært bedre enn å slå Liverpool. Hva synes du om åpningen av sesongen til Manchester United? Er det noe håp her om at de skal komme tilbake? Hvis vi hadde stilt med de samme 11 som spilte mot Newcastle, så skjønner jeg skepsisen. Hvis vi leverer, som vi har gjort de siste ukene, så skjønner jeg at folk skeptiske. Men nå det vel ting som tyder på at United kommer til å stille med de fleste av de beste, selv om mange av de har vært ute med skader, og da har vi vært ganske gode. Og vi har faktisk vel egentlig vært et av de bedre lagene mot de beste lagene også. United ofte best mot de beste, litt fordi de tør å angripe, mens vi sliter mot de litt dårligere lagene, hvor vi ikke kreative nok. Litt sånn Liverpool var før, da. Ja, altså på en måte, jeg føler dessverre at det er litt for mange likheter med Liverpool før og United nå, fordi før så var jo ikke Liverpool gode, og det betyr jo bare at United nå er ikke gode heller. Men hva ser du på som den beste startelveren til United da, hvis du får de fleste tilbake fra skaden nå? Nei, altså den er veldig åpenbar. Jeg tror nesten du kunne bare tatt de 11 som spilte mot Chelsea i den første kampen, at du har De Gea, og så har du Van Bissaka, Lindeløf, Maguire og Shaw. Mot Newcastle så manglet jo 3 mann i bekkrekka. Og så har du Pogba og McTominay på midtbanen. Pogba er vel usikker, i hvert fall fortsatt. Og så har du da Rashford, James, og det er jo Lingard som på en måte har hatt den rollen, selv om Lingard har hatt en dårlig sesong. Med den gjengen og Martial på topp, så har du på en måte den elveren som er, og da den elveren den slo Chelsea, riktig nok så hadde Chelsea et par kamper tidlig, men slo Chelsea klart, og var egentlig best i de 4-5 første kampene i sesongen, før alt begynte å falle fra hverandre på grunn av skade. Er det områder du mener United er bedre enn Liverpool på nå, og som kan bli avgjørende i den kampen her? Hvis jeg skal være helt dønn ærlig, så er det jo vanskelig å se det, og det handler jo om at det byggverket som Jürgen Klopp har fått tid til å bygge opp i Liverpool, er på et helt annet nivå enn det Manchester United kan stille med. Vi har det ser ut som det er kvalitet i alt det Liverpool driver med, og det betyr ikke at den nødvendigvis mener at Trent Alexander-Arnold ville vært fantastisk hvis han kom til Manchester United, men det betyr at det kollektivet som Jürgen Klopp har klart å skape der sånn, og den troen på en måte at det er den riktige veien å gå, det er så bra at selv spillere som kanskje ikke er verdens beste, har på en måte ser ut som verdensmestere. Mens i United så er det sånn at de spillerne som kanskje skulle være verdens beste, ser overhodet ikke ut som verdens beste. Så det er helt motsatt da, så får vi se om Ole Gunnar Solskjær og hans team noen gang har muligheten til det hele tatt å skape noe som ligner på Liverpool, men det er langt frem altså. Trent har jo tidligere blitt sett på som en svagt ledd i laget når man har møtt United, og viste for så vidt at han var det for et par sesonger siden. Tror du det er på den siden United kommer til å legge trykket nå også? Altså hvis Martial er tilbake, så vil vel mest sannsynlig Rashford forsvinne ut på venstrekanten igjen, der han er bedre. Og da sier det seg selv at hvis du har Rashford der, og Martial også som gjerne legger seg ut der, så er det kanskje der United må gjøre det, selv om Daniel James har vært god. Fordi vi har en tier som ikke har fungert i det hele tatt i år, uansett om du bruker en Mata, eller Pereira, eller Lingard. Så altså, Rashford og Martial, hvis Martial er klar, er jo det åpenbare styrken vår, men kollektivet må jo fungere, og det er jo vanskelig basert på de siste kampene å se at United skal score mål mot et så godt defensivt lag som Liverpool, men jeg har registrert at selv om Liverpool har full pott i ligaen og alt sånne ting, så det har ikke gått, eller hva skal jeg si, dere har vunnet, men det har ikke alltid vært like overbevisende, og det er i håp, spesielt mot et United som er et godt hjemmelag, eller relativt godt hjemmelag. Jeg så Sky Sport hadde en sånn sak her nylig om hvor de hadde laget en sånn combined Liverpool og Manchester United-lag, hvor det var helt mangel av United-spillere. Hvilken United-spillere mener du ville gått inn i et sånt lag? Altså, da må du ha som forutsetning at Jürgen Klopp på en måte har hentet disse spillerne her og vil bruke de, og jeg vil jo, altså, nå vil kanskje noen Liverpool-fans riste på hodet, men altså, at Harry Maguire kunne spille sammen med Virgil van Dijk, det ville ikke vært helt utenkelig. Det er vanskelig å gjøre noe med bekkene, selv om Van Bissaka er spennende nok. Jeg synes det er åpenbart, og jeg synes det er direkte feil å ikke tenke at Paul Pogba, trent av Jürgen Klopp, skulle kanskje kunne forsterke Liverpool. Og så er jo Rashford spennende nok, men når du har Mané, også Firmino og Salah i de tre posisjonene der, så er jo, kan du snakke så mye om du vil om Martial eller Rashford, men stabiliteten til de tre under Klopp er jo på et helt annet nivå enn det en 21 eller 22 år gammel Rashford står for.
Føler Solskjær fortsatt ha tillit blant United-fansen, eller spøker det fram nå? Tillit. Tillit fortsatt, men en stadig økende skepsis til en viss grad, og en enorm frustrasjon over hvordan det har fremstått. Men i forrige landslagspause så gjorde vi i supportergruppen en undersøkelse blant våre medlemmer. Da var det 9 av 10 som støtta og hadde tillit, det vil si ga han 5 eller 6 på terningen i forhold til det tillit til prosjektet. Så jeg tippet at hvis vi gjør det nå, så ville den ha falt litt grann. Men fortsatt tillit til Ole Gunnar Solskjær, selv om du får det kanskje i sosiale medier, vil se på en måte det ekstreme for og mot i større grad, da, så tror jeg veldig mange av den jevne mann ønsker at han skal lykkes og tror eller ser at det er noe som er startet på, men det må leveres bedre enn det som er gjort. Og da handler både resultater og ikke minst prestasjoner, for det forskjellen fra Klopp, når han kom, det var jo at dere så jo, vi så filosofien, vi så Klopp-fotballen. Under Ole Gunnar Solskjær så har på en måte på slutten av forrige sesongen nå, så har på en måte United, eller Solskjær-fotballen, har blitt borte i den grad du kan kalle noe Solskjær-fotball. Ja, hvordan vil du beskrive Solskjær-fotballen? Du var jo kanskje innom at det var litt vanskelig, men du kan prøve. Nei, altså på en måte, det, hvis du skal ta det veldig på, sånn, se tilbake på banen som har gjort skjedd før, da, så må du nesten se litt på Molde. Og da snakker det og handler om en slags 4-3-3, men med rask, direkte fotball og høyere press. Og det er jo det som er så rart, at vi så tendenser til det i starten i United, når de vant mye kamper. Vi så også klare tendenser og en endring i sommerkampene. Men så kommer man til ligastarten, og så ser man ingenting, og det er da man stiller seg spørsmål som United-fan. Har de på bakrommet kommet frem til at, vet du hva, vi er ikke gode nok til å gjøre dette bra nok, slik at de har på en måte blitt litt mer forsiktige i inngangen? Eller handler det om at spillerne trenger enda mer tid, selv om mange av de skal være veldig gode, til å på en måte utøve det han vil? Men det som er helt sikkert, det er at slik United fremstod blant annet mot Newcastle og West Ham i de to tapene nå siste i ligaen, det er jo ikke sånn Ole Gunnar Solskjær eller trenerteamet United ønsker at United skal fremstå. Og da må du stille deg noen spørsmål. Er det spillerne som ikke er gode nok? Er det manageren som ikke er god nok? Eller er det bare at kvaliteten er for dårlig, da? Men de spørsmålene stiller vi oss fortsatt, og det er jo et problem, fordi det slapp dere som Liverpool-fans, da, for dere så hele tiden at dere var på vei et sted, mens vi er blitt mer usikre. Det er jo United-managere før som har fått sparken etter dårlige resultater mot Liverpool. Mourinho nå sist. Tenker du at dette er en skjebneskamp for Solskjær, sånn som situasjonen er nå? Nei, det ville vært helt sprøtt, fordi det som er sannheten er jo at det er bare 19. september, mener jeg, så var det jo en sånn stor investor call med eieren, eller med lederen i United, Ed Woodward, og da ga jo han sin fulle støtte til prosjektet og sa at dette kom til å ta tid. Og så har det vært skriverier de siste ukene, først i de engelske tabloidene med The Sun og The Mirror, vel, som ledende, at han kjemper for jobben sin, at noe kan skje, om ikke skje mot Liverpool, så kan skje mot Norwich uka etter. Men samtidig så har du hatt den andre siden av skalaen, så har du The Times og Daily Mail og noen av de journalistene der, som jeg lytter litt mer til, og de har vel skrevet at da, han kommer til å få tid, at de skjønner at dette er, at de har valgt en ny vei, og at den veien kommer til å kreve tålmodighet. Da. Så jeg tror ikke noe kommer til å skje nå, men United er avhengig av resultater, for det er en ting på en måte å legge en plan, satse på unge gutter, og på en måte ha en rød tråd for fremtiden, men du kan jo ikke tape, United kan jo ikke rykke ned. men merker du på en måte noe endring i hvordan folk ser på eierne? Er det der på en måte den største frustrasjonen er nå blant United-supportere? Helt klart, altså eierne i enda større grad enn før, altså for hver mislykkede manager, for hver mislykkede spillerinvestering, for hvert sommervindu hvor de jo føler at de blir investert mindre enn det man har råd til, så har spørsmålet rundt eierne økt. Og det, så jeg føler fortsatt at det er de som på en måte får den største delen av misnøyen. Og hvis de sparker Ole Gunnar Solskjær, så vil, tror jeg, de fleste United-fans er enige om at da, selv om han kanskje frikjennes av Glazers, så vil jo Ed Woodward, som er ansvarlig for alt som har skjedd etter Sir Alex, være den som på en måte fortjener størst på en måte kritikk. Da. Helt til slutt, hvordan ser du for deg at det går på søndag? En del United-fans frykter et braktapp, det tror jeg var ordene som ble brukt etter tapet mot Newcastle, for det er
to forskjellige lag på to forskjellige nivåer, og det jeg helt enig i at det utgangspunktet. Men du begynte jo med å si selv altså, at dette her har ikke vært noe enkel kamp for Liverpool. Klopp har vel aldri heller vunnet på Old Trafford. United pleier ofte å heve seg mot de beste. Så jeg tror det blir ganske jevnt, men jeg litt redd for at... Jeg personlig litt redd for at United akkurat nå på et litt dårligere sted enn det de burde vært, og at på en måte Liverpools flyt skal gi de en ny på en måte knepen seier. Men jeg blir ikke veldig overrasket faktisk hvis det blir det første poengtapet til Liverpool eller. Jeg kunne jo sikkert sagt lykke til og så videre, men det gjør jeg vel ikke i denne podcasten. Så, men takk for praten i hvert fall. Jeg liker med det. Er det noen Manchester United-spillere som du ville tatt inn på et best-of-lag med Liverpool og Manchester United nå, Torbjørn? 100% ærlig, nei. Og jeg må jo si at jeg synes de argumentene han har er ganske fair. De han nevner er de som jeg mener er i nærheten. Du kan bruke Maguire ved siden av Van Dijk, uten at jeg tror det svekker så veldig mye. Det er klart det, hvis du får skrudd opp Paul Pogba, absolutt 100%, så er det jo liksom på indre løpeplassene, hvor Liverpool kanskje er i gåsøgne lettest, og på en måte erstatter da, i en sånn slags drømmelag eller kombilag. Mm. Så liker jeg også Marcus Rashford, som jeg synes han er enig i at han er litt mer ujevn enn de vi har, for eksempel. Mm. Altså, en som hadde vært på et sånt kombilag ofte de siste årene, det ville jo vært David De Gea. Ja. Og jeg ikke så sikker på om han er så veldig langt unna nå, eller nå er det mulig at han ikke blir med da, etter å ha blitt skadet, men... Det hadde også, hvis jeg hadde vært en aktiv supporter, før ville jeg følt at han kanskje fortsatt hadde vært en kandidat. Da. Men jeg, helt ærlig så føler jeg kanskje at alle sklir akkurat utenfor, men det er et spiller her som jeg synes er i nærheten. Da. Men hva mener du taler for Liverpool-seier nå på søndag da? Ja, først og fremst at vi da er stort sett bedre overalt. Vi er definitivt farligere fremme. Vi er bedre på dødball. Vi har Van Dijk. Vi har det aller meste, egentlig. Så det er jo veldig mye som taler for Liverpool. Men så har du det der litt usikre med at det er en kamp som da lever sitt eget liv og så videre. Men det er klart hvis det blir en kamp hvor Liverpool spiller opp mot sitt normale, og United er på det nivået de har vært i siste, så skal det bli 3 bortepoeng. Men er du litt overrasket over at de 3 på topp hos Liverpool aldri har scoret på Old Trafford, eller? Ja, det må jeg jo si. Det har vel vært også ganske tett de siste årene, og det er jo ikke utypisk, egentlig. Mm. Og det tror jeg... Jeg regner med at United kommer til å gå til denne kampen her med en innstilling om at her må vi holde tett, og så prøve å stæle det vi kan. Som han, vår venn fra Manchester, sa, så... Innerst inne er hun nok livredd på å få seg en skikkelig smell her, for det er et potensial til hvis kampen går i vår retning. Så jeg er ganske overbevist om at her kommer United kommer til å gjøre det de kan for at det blir lite sjanser, og at de kan få en og annen mulighet på en kontering eller en dødball. Så det er i hvert fall det kampbildet jeg ser litt for meg, som Liverpool da må prøve å gjøre noe med. Vi var jo litt innom i intervjuet med Dag om dette med Solskjærs posisjon. Tror du dette her er en slags skjebnekamp for han? At det kan bli den siste kampen han har som Manchester United-manager om det skulle bli tap mot Liverpool her? Jeg liksom, ut fra de signalene som kommer, så er ikke det. Men jeg er litt usikker på hvor mye du kan stole på det, altså at de skal... driver og bygger et såkalt prosjekt, det som er til Solskjærs disfavør i dette tilfellet, er at Liverpool er det laget som fansen hans misliker mest, og et tap mot oss på vei mot et mulig ligagull, det er et marerittscenario. Ja. Altså statistikken til Liverpool og United etter at Alex Ferguson gikk av, den er relativt lik. Mm. Vi har vært omtrent like gode eller like dårlige ut fra hva du ser i den perioden.
Hvis du kanskje med et unntak, vi har vel et sølv hver, så vi har vært ikke så alt for langt unna, men totalt sett så har vi jo slitt i litt etter at vi fikk Klopp ordentlig i gang, og dem har egentlig aldri kommet ordentlig i gang. Ja. Dem liker ikke det de har gjort etter det, men dem liker enda mindre at hvis vi samtidig skulle begynne å ta ligatitler. Så det tror jeg kan fremprovisere en stemning som gjør at han begynner å sitte i hvert fall mer utrygg i stolen. Altså. I utgangspunktet så tror jeg kanskje at de mener litt av det de sier, med at de har en tanke om å bygge opp noe, prøve ungt og gi en tid. Men alt har en grense, definitivt. Vi hadde vel en sånn 20-årsperiode eller noe sånt, der vi irriterte oss over Fergie-time, så vi kan jo sette oss litt inn i hvordan motstanderne føler det nå, men hva tror du er årsaken til at det nå er Klopp-time som gjelder på slutten av kamper? Er det rein flaks, eller er det noe annet som ligger bak det? Nei, det er definitivt ikke rein flaks. Altså, det har med skjørt litt å gjøre, det har med vinnervilje, altså, til mer du vinner, til oftere du avgjør kampen på slutten. Til mer, enda mer gjør det egentlig, altså fordi at det sitter i ryggmargen at dette kan vi klare. Mm. Og jeg tror også det smitter over på fansen etter hvert, at dette har jeg ikke kjørt enda. Og det er klart det er noe som Alex Ferguson sto for, en utrolig vinnervilje. Så det er sånn som på en måte etter hvert smitter over i store lag, så det er absolutt ikke tilfeldig. Et av de store spørsmålene for helgens kamp er jo om Alisson skal kastes inn i mål nå til storkampen, eller om Adrian skal få fortsette. Hva synes du Klopp skal gjøre der? Nei, jeg ville kjørt Alisson rett inn. Ja. Dette må du ikke si til noen, Arve, men jeg synes kanskje Adrian har vært litt mye hevsa opp, jeg vet ikke. Bra, absolutt, jeg er veldig positiv keeper. Jeg liker måten han er på, offensiv, skjørtelitt og så videre. Men jeg tror det er kanskje ei og annen tabbe litt oftere enn en helt toppkeeper der. Jeg tror han, hvis du bruker Adrian på Old Trafford, så tror jeg ikke det er noe utgangspunkt og problem. Jeg tror han ikke kommer til å påvirkes atmosfæren, men jeg tror kanskje han er en type som kan påvirkes litt av i kampen, at han kanskje kan gjøre en sånn der litt ukontrollert utrustning eller et eller annet sånt nå. Og at jeg føler meg tryggere med Alisson sånn sett. Altså. Så, ja, selv om han er rusten. Ja, jeg gjør det også. Hvordan ser du for deg laget ellers i denne kampen her? Jeg tror jeg ville satt inn Matip, hvis alt skal være 100% ved siden av Van Dijk. Og så er det indreløperne. I mitt hue så er Henderson og Wijnaldum førstevalget til Klopp nå. Nå hadde begge full spilletid, kan du si, internasjonale oppholdet. Spilt to landskamper hver. Tror kanskje ikke. Helt personlig så hadde det vært interessant å sette Keita der, altså, for det føler kanskje han kunne gitt United enda litt å tenke på, men jeg tror det blir Henderson og Wijnaldum. Wijnaldum har jo hatt en godt landslagsopphold, og skåret jo to mål i siste kamp der, og det er jo kanskje litt positivt her, det med landslagspausen, og hvor blant annet Trent Alexander-Arnold fikk jo, han vilte vel begge kampene, gjorde han ikke det? Jo da. De fleste var jo ferdig søndagen. Det har jo nesten vært en uke til å forberede seg på her, så det skal ikke være noen unnskyldning det altså. Nei, og Fabinho spilte jo også lite for Brasil, han kom vel inn på så vidt i en kamp, men det er jo noen sånne fine ting der, men det er klart, som du sier, Wijnaldum og Henderson spilte mye. Keita har jo vært skadet lenge, så det er vel kanskje mindre sjanse for at han ja. I hvert fall kommer inn fra start. Og så har jo Milner da, eventuelt, men det er Henderson du går for og Wijnaldum. Ja, det er det jeg går for. Jeg føler ikke at det er noe stort problem å bruke noen av de andre heller, men i mitt hue så er dem øverst hos Klopp akkurat nå.
Så har vi jo Sheridan Shaqiri, han skårte jo to mål når United kom til Anfield siste sesong. Tror du han kan komme inn på og gjøre en forskjell denne gangen? Ja, han en type som hadde gitt alt han, hvis han hadde kommet inn. Og definitivt villig til å prøve og sånt. Så det synes jeg absolutt en mulighet, og det hadde vært moro å fått Sheridan skikkelig i gang igjen. Altså, jeg synes han en farveklatt. Forhåpentligvis så behøver vi ikke å sette inn noen som må lage liv i buret, men ja, absolutt. Jeg regner med han sitter på benken. Det som Dag Langerød innom her, en del likhetstrekk mellom den situasjonen Manchester United i nå, og den Liverpool har vært i tidligere, både sånn resultatmessig og også på eiersiden. For 9 år siden så fikk jo Liverpool nye eiere med FSG, og de jo også amerikanske eiere, men av en helt annen kvalitet enn de amerikanske eierne som Liverpool hadde før det. Sånn litt kjapt oppsummert, hva tenker du FSG har lykkes med som Glaser-familien ikke har klart, og omvendt? Ja, uten å gå for nærme på akkurat den der, kan du si, økonomiske biten og sånt, så det vel en del av kritikken i Manchester, og at klubben ble kjøpt på lånte penger. Lånet blitt betalt tilbake på penger som Manchester United har tjent. Og som du da som supporter sikkert føler at de har brukt penger som kunne blitt brukt på andre ting. Men samtidig så dessverre holdt jeg på å si, så jo Manchester United en pengemaskin. De tjener penger, og de har brukt penger på spillere her, for eksempel, så de kan ikke sitte og klage på det. I den saken så virker det litt sånn rart utdannet for at det så veldig mye klage på eierne, men det har sikkert helt sikkert sine grunner til det. Jeg føler jo FSG, i hvert fall etter hvert har lykkes med, at de har fått inn rett mennesker på de rette plassene sportslig. Ja. Og da som med et klimaks med Jürgen Klopp. Og det de etter hvert har gjort i transfermarkedet jo nærmest uten plett og lyte, altså spesielt da etter Klopp kom, som gjør at de har fått inn en veldig homogen og sterk stall for meget beskjedne midler i den sammenhengen vi snakker. Ja. Mens derimot United forferdelig på den biten der. Ja. Og det vil ikke jeg bare ha beskyldt eierne for. Jeg føler jo at det absolutt noe i den sportslige ledelsen. Og det tror jeg også gjelder supporterne. Det andre folk de også forbanna på der. Ved at de har brukt hundrevis av millioner, og så sitter de igjen med det lager de har nå. Ikke sant? Altså det er nesten en prestasjon. Sånn er det. Så det vel en daglig leder der også. Og det kanskje det til Ole Gunnar Solskjær for fordel. Mm. Fordi for hver manager som United sparker nå, så bør jo den posisjonen til han daglige lederen egentlig svekkes litt, for det han som har valgt dem ut, eller det han som har signert dem i hvert fall. Jeg føler jo situasjonen, som sagt, er litt annerledes enn det var med altså, United og Liverpool. Da. For jeg synes det er klart Gillette og Hicks var jo håpløse, men... Det gikk jo også på at det ble en maktkamp mellom dem og dem som styrte klubben, manager og daglig leder og så videre, og fullstendig kaos. Ja. Her er det for så vidt ikke det. Altså, her er det United som har folk som sitter på en måte stabilt, men de gjør bare en dårlig jobb. Men Liverpool kanskje lykkes bedre i hvert fall noen de siste årene med å lære litt av feil og ansette riktige folk i riktige posisjoner, da. Altså sånn, måtte forstå hvor de trenger kompetanse utenfra. Det er kanskje litt der det ligger. Ja, absolutt. De har lært seg etter hvert og gjort tatt de rette valgene etter hvert, og nå er det blitt veldig bra. Ja, for det var jo større skeptisk til FSG også de første årene, etter de første 4 årene, si det da. Ja, jeg var en av dem, egentlig. Altså, jeg har alltid følt meg å drive i en bra butikk. Altså, vi fikk bedre sponsoravtaler. Etter, så vidt jeg kan forstå, så har de drivet rimelig reinhårig med å ikke bruke penger de ikke har, ikke låne penger de ikke har råd til å låne, og så videre. Men de drev sportslig sett, så drev de litt for mye, hva skal jeg si, amerikansk. Altså, de var ikke vant til det
transferopplegget for eksempel som var i England, hvor du må være litt mer dynamisk, hvor du av og til kanskje må spekulere litt for å erverve og handle dyrt når det behov for å handle dyrt og så videre. Men det har de, om dem ikke skjønte det etter hvert, så skjønte de i hvert fall at de måtte få inn andre folk og ha et annet system. Men noe av grunnfilosofien er der fortsatt, og det er at du skal ikke bruke penger du ikke har, og du skal bygge opp, du skal utvikle spillere der, du skal produsere spillere der. Den er der fortsatt, det er bare at de har fått folk som gjør det bedre. Chelsea har jo ansatt Frank Lampard som manager, Manchester United har ansatt Solskjær som manager. Liverpool skal heldigvis og forhåpentligvis ikke ansette noen nye managere på veldig, veldig lenge, men det er likevel blitt en del snakk om hvem som bør ta over etter Klopp den dagen han finner ut at han skal gi seg, og ikke minst så har jo Klopp selv nevnt Steven Gerrard som et navn, og det har jo satt i gang en del saker rundt akkurat det. Liverpool har jo sett til tidligere spillere tidligere i historien. Hvor står du i den debatten der nå? Tenker du at Gerrard vil være en naturlig neste manager i Liverpool? Ja, det er litt spørsmålet jeg ikke liker, for å være helt ærlig. Jeg bruker null kalorier på å tenke på hvem som skal bli manager etter Klopp, altså den tanken orker jeg nesten ikke, og jeg har ikke så veldig lyst til å begynne å jobbe med den før jeg føler at det er litt i utgangspunktet så vil jeg si at jeg liker ikke tanken på å hente inn en tidligere spiller som har nok så litt managererfaring. Altså det å være manager i Liverpool FC og for så vidt Manchester United, det er en enorm jobb. Jeg synes det var et godt eksempel nå med Brendan Rodgers og Jürgen Klopp, hvor det er ikke noe tvil om at Brendan Rodgers er en bra manager. Det har du sett i Celtic etterpå, han gjør en bra jobb i Leicester. Men han gjorde lenge en bra jobb i Liverpool, men når det liksom dro seg til, når han fikk noen problemer, når det var stjerner som gikk og så videre, så hadde han ikke helt pondus, hadde ikke helt posisjon til å gjennomføre det. Det har Klopp. Eksempelet er kanskje enda bedre i United, hvor du mister en sånn legendarisk skikkelse som er Alex Ferguson, som du skal erstatte, og du prøver David Moyes, du prøver Van Gaal, du prøver Mourinho. Tre helt forskjellige typer manager. Alle har noe som ikke helt passer inn. Høyst sannsynligvis har de gjort et fjerde valg, som heller ikke er bingo. De kommer til å treffe en gang, men det er vanskelig. Og derfor så kommer det til å bli en utrolig svær avgjørelse for Liverpool den gangen det blir aktuelt. Da. Og jeg har egentlig ikke lyst til å spekulere for mye, men jeg er ikke noe kjempefan av å ha satt inn Steven Gerrard nå. Altså, det må jeg innrømme, og det er mulig jeg banner litt på steder jeg ikke skulle nå, men jeg føler kanskje han er fortsatt litt for fersk. Jeg håper jeg er en veldig, veldig erfaren innen det der blir eventuelt aktuelt. Ja. Etter kampen på Old Trafford nå, så venter jo et møte borte mot Genk i Champions League før Tottenham er motstander på Anfield neste søndag igjen. Ser du på den kampen mot Genk som en mulighet til å spare noen spillere nå, eller? Ja, det er en mulighet, men litt usikker på hvor stort behovet er. Altså, nå har vi som sagt hatt nesten en uke til å forberede på United. Det er Liga Cup midtuka etter. Så hvor stort er behovet? Det er klart du har en spiller som for eksempel Andy Robertson, som kommer til å få stor belastning etter hvert her. Han også spiller alle landskamper. Det kunne satt inn James Milner i Genk, uten at jeg tror det hadde vært noe stort problem. Du har innrøperne som Keita for eksempel, kunne det vært ordentlig å gitt en kamp i Genk. Jeg tror Klopp er veldig gira på å få han i gang. Og så er det de tre på topp som du ser for deg blir et problem. Når skal du hvile dem? Du kan hvile dem i den Liga Cup-runden selvfølgelig, men det er noe jeg kanskje ville vurdert da, og gitt Origi en start
igjen kanskje, men jeg føler jo, jeg sitter med en sånn følelse at Klopp ikke vurderer at slittasjen så stor enda at han kommer til å at han kommer til å bytte minimalt. Altså, nå ikke jeg noe kjenne i matte, men altså, hvis Liverpool vinner i Genk, så spiller da Napoli og Salzburg i den andre kampen. Og hvis Liverpool vinner, så de nødt til å være minst 2 poeng foran tredjeplassen, med hjemmekamper mot Genk og Napoli som de 2 neste. Da vi skikkelig i førersetet i forhold til avansement. Ja. Det tipper jeg kanskje Jørgen Klopp har sett på. Så jeg tror kanskje han satser på at han har en uke, at det såkalt favorittlaget hans, da, for å kalle det, tåler en uke med 3 kamper også. Avslutningsvis, hva ditt tips i helgens kamp mot Manchester United? Ja, altså, jeg sitter med følelse at enten så tar vi også fikser vi dette. Sitter du og prøver å være beskjeden nå, det du ja, prøver på? Ja, ja, ja. Du hører så veldig avhentlig ut her. Jeg gjør det. Jeg gjør det. Altså, jeg prøver å være en ærlig mann, Arve Vassbotten. Men, så jeg vet jo hva jeg håper, og hva som skjer. Men det, allikevel, altså, det blir, jeg tror det blir enten så blir det en sånn der fest kveld. De 2 siste seierne har vel vært på 4-1 og 3-0. Ja. Og det kan bli en sånn kveld. Ellers så kan det også bli sånn som herre Langerød sier, at det blir en tett match. Men jeg tror fortsatt vi blir for sterke for dem. Men at det da kanskje dreier seg om en 1 goal. Ja. Jeg tar 1-0 med selvmål på overtid. Ja. Bare så det klart, altså. Så ja. Siffer ikke så veldig, veldig nøye, men hvis jeg sier 2-1, da. Jeg tar også 1-0 med Origi-mål 6 minutter på overtid. Ja, tar det. Ja. Med det så takker vi for oss denne gangen, og så håper vi virkelig seiersrekken kan fortsette på Old Trafford i helgen. Det ville vært magisk, og så mot Genk på onsdag. Takk for at du var med, Torbjørn, og så vi tilbake igjen i neste uke. Ha det bra! Ha det! Up the Reds!